Da er vi på lufta i kveld, Studio Direkte. Vi skal ha bønneprogram, og du er hjertelig, hjertelig velkommen både til å se på og sende inn ditt behov, ditt bønnebegjær, det du kjenner nød for, det du kjenner at du trenger bønnestøtte for. Da er du hjertelig velkommen til å ringe til telefonvaktene 3221 1313 eller sende en SMS inn på bønneipaden her, kodord bønn til 2221. Og i kveld, dere, må vi være effektive, for vi har bare to timer. For den tredje timen av kveldens Studio Direkte, det er Månedsmagasinet med Marianne Sande som programleder. Så vi skal være her i sammen med deg disse to timene, og vi skal gjøre mye disse to timene. Men vet du hva? Vi skal også dele nattverden. Og det blir omtrent like før klokka 9, tipper jeg, cirka, så du må bare forberede deg med noe som er innviet Herren, som kan være Herrens legeme, og ikke minst også Jesu Kristi blod. Så vi skal ta det sammen, for det betyr mye for oss i Visjon Norge å få lov å være på besøk til deg, ha samfunn på denne måten med deg, og så kan vi ha nattverden, et stort, unisont nattverdsmåltid i sammen. Så forbered deg på det i Jesu navn. Og når jeg vaknet i dag, så fikk jeg Jesus sår. Det var de to ordene jeg fikk, Jesus sår. Og så har jeg gått og grunnet på dette hele dagen, for det er med Jesus sår det hele dreier seg om. Og så fikk jeg et flott vers her, som vi skal bare innlede med kort før vi går til sang. Det er se i begge, skal vi se, se i begge mine hender har jeg tegnet deg, dine murer står alltid for meg. Så der ligger en kjærlighet gjennom Jesus sår over våre liv. Så tenk at vi har tatt vår tilflukt til han, og du som er ufrelst, du må være klar når vi skal be frelsesbønn i kveld. Så de som skal være med og be i kveld, vi er så heldige, vi har fått med en fantastisk broder, som har vært med for før, men det er en stund siden, han heter Helge Granli, og det gleder vi oss over. Og så er Miriam Lindseth, min elskede kone, med. Og så er Herren til stede, takk og lov for det. Men husk på, det to av dere blir enige å be om i mitt navn, det vil jeg gi dere. Så vi har tro på en seierskveld i kveld. Så vær fremodig, send inn ditt bønnebegjær, og vi skal begynne tidlig å be i kveld. Si sendingen er kortere, derfor skal vi få en sang nå, så skal vi få inn broderen og søsteren i studio her, og så skal vi betjene ifra da. Så vi har en sang av Team Ahava, Kom Helligånd og herliggjør Jesus. Amen. Da er vi klar i studio, og hjertelig velkommen, Helge Granli. Takk for det. Fint å se deg. Ja, det er hyggelig å være sammen med dere også, for å være til stede i kveld. Og fint å ha deg her, og velkommen, Miriam. Jeg sitter deg før i dag, heldigvis. Ja. Men Helge, det er veldig stort at vi kan be for og med hverandre. Mm. Det er både stort og viktig, og Når vi ber for hverandre, det å få lov til å kjenne at i det så er Guds omsorg. Amen. Både for oss som ber og for dem vi ber for. Ja, det er en rikdom. Ja, det er en voldsom rikdom. Ja. Og du kjenner at du ber ikke for å prestere noe selv, men vi har Jesus og den Hellige Ånd med oss. Amen. Så vi kan få lov til å kanskje si noe inn i livssituasjonen til den vi ber for, og være med å be konkret for det gjelder. Så du må bare sende inn ditt bønnebegjær, og så skal vi begynne å be nå, men jeg skal bare minne helt kort, vi skal ha nattverd etter hvert, så du må forberede deg til nattverden. Vær så god, Helge. Ja, det er kommet inn mange bønnebegjær, og jeg skal ta fem stykker her nå, tror jeg. Det er fra Vestlandet. Der gjelder det frelse for barna, og det gjelder for den personen som har ringt inn for en vond skulder og rygg og knær. Og vi takker også for programmet som er her i kveld. Så er det en dame fra Trøndelag som, her står det to ord, er deprimert. Mm. Den skal vi løfte fram for nådens trone. Mm. Og så er det fra Lillehammer, en mann som vil at vi skal be for svimmelhet og ubalanse. Og så er det en mann til her fra Hafrsfjord.
med mageproblemer og dårlig blodtilførsel i beina. Han her også skriver også om svimmelhet og andre ting som plager. Og så er det en til fra Rogaland her, en mann som vil at vi skal be for foten hans som har mye smerte, og vi skal be om helbredelse. Ja, da skal vi løfte disse her framfor nådens trone, og da begynner jeg med den som det sto er deprimert på. Jeg takker deg, Jesus, at du ser alle ting. Takk at vi kan komme fram for deg i navnet ditt, Jesus, og i navnet ditt så er det legedom. Takk at du har ikke gitt oss motløshetens ånd, men du har gitt oss kraft og kjærlighet og sindighets ånd. Og jeg ber deg om at denne dame her får lov til å kjenne en opptur fra deg i kveld. Får lov til å kjenne at du griper inn, og at du fjerner det som gjør at hun er deprimert. Takk, Jesus. Så ser du denne mannen med vondt i foten, Herre. Takk at vi kan legge han i dine hender. Du rørte ved mennesker når du gikk her nede, og du er den samme der borte i Rogaland i kveld. Jeg takker deg for det i Jesu navn. Hafrsfjord, Herre, mageproblemer og dårlig blodtilførsel i bein. Takk at det er legedom i dine sår, og du har sagt at vi skal be og vi skal få, og du gir gode gaver til den som ber deg om det. Og jeg ber deg om at denne mann her får lov til å kjenne at han får lov til å få gode gaver ifra deg i kveld. Lillehammer, Herre, svimmelhet og ubalanse. Du ser denne situasjonen, Herre. Vi legger han i dine hender, og jeg takker deg for legedom i dine sår. Samme gjelder den andre innringeren her fra Vestlandet, som har vondt i skulder, rygg og knær. Herre, rør ved denne dama. Jeg ber i Jesu navn. Så løfter vi familien hennes fram for deg. Vi ber om frelse for barn og hele familien. Takk at vi kan legge det i dine hender. Amen. Amen, ja. Be for jente på 12 år som har brukket armen. Be om at hun blir helbredet. Det var fra Kvinesdal. Be for en kvinne som skal fly til Norge i dag. Vi skal møtes for første gang i dag. Trenger mirakel, ja. Be for en dame som sliter med en veldig vond, verkende fot, ankel og kne. Hun kan nesten ikke klare å gå opp trappa. Be for en dame som er øyeoperert, men ser veldig dårlig. Hun er også benskjør og har brukket ribben. Be om fullkommen legedom, helbredelse i Jesu navn. Vil dere be for sønn og brudd av nedbrytende relasjon, og for at svigerdatter blir gravid og får gjenforening av familien? Ja, kjære Gud, jeg bare ber om at det skal bli slutt mellom sønnen og den relasjonen som bryter ned, herre far. Og så ber jeg far om at svigerdatter skal bli gravid, herre far, og jeg ber om at det skal gå godt med gjenforening av familien. Kjære far, og så ber jeg for dama som er nyoperert, herre far, om full legedom i Jesu Kristi navn. Bensjåret må gå, og vi takker for helbredelse til bruket ribben, herre. Det skal gro rast i navnet Jesus, ja. Fullkommen legedom og helse. Og så vond og verkende fot, ja. Vi bare løfter foten opp framfor din troende Gud og ankelen og kneet, og vi bare tar da legedom inn i foten, ankelen og kneet. Og knene i Jesu navn, sånn at hun skal klare å gå normalt i navnet Jesus. Og en kvinne som skal fly til Norge, ja, vi ber om at det skal gå bra. Vi ber om et mirakel, far, i Jesu navn. Og så er det en jente på 12 år som har brukket armen. Vi bare taler til armen om å bli 100% lekt i Jesu navn. Og du har sagt vi skal legge hendene på de syke, og de skal bli helbredet. Og jeg bare binder jenta her opp til den hensikten og planen du har med livet hennes. Ber om at hun skal fullføre kallet og planen som du har med livet hennes, herre. At det skal gå godt her på jorda og i evigheten, herre. At hun en dag kommer til himmelen, til det Jesus sammen med alle sine. Det ber jeg om, far, i Jesu navn. Amen. Amen. Helge, mens vi venter på kameramannen kommer med flere bønnebegjær, kan du be en bønn for ekteskap? For at det er flere som sender inn meldinger nå om utfordrende ekteskap. Det kan være mange ting, men økonomien også er vanskelig for mange, både ektepar og enslige. Så hvis du leder seg en bønn for dette, og så du som ser på sendingen, så er vi med alle sammen nå i en unison bønn, ledet av Helge. Vær så god. Jeg har bare lyst til å si først at du opplever at du lever i de utfordringene, så vær med i bønn. Ja. For det står at den som ber, han får. Og nå takker deg, Jesus, at vi kan komme fram for deg i ditt eget navn, Jesus. Takk at vi kan få lov til å løfte ekteskapet fram for deg, Herre. Takk at vi kan få lov til å løfte samliv fram for deg.
hvor du ser de som sliter og har det vanskelig. Herre, det står at vi skal søke deg og ditt rike først, så skal vi få alt det andre vi trenger i tillegg. Og jeg bare takker deg for at det nytter å be, og jeg ber deg igjen spesielt, Herre, for de som nå føler at dette berører meg. Det berører meg og kona mi, eller meg og mannen min, Herre. Takk at vi kan komme fram for deg og be i Jesu navn om at vi skal slippe deg til og søke deg først, og få lov til å oppleve det at du gir råd, Herre. Du gir veiledning når vi søker deg. Jeg takker deg for det. Du ser økonomiske utfordringer, du ser samlivsutfordringer. Takk at vi kan legge det framfor deg, og vi kan be til deg som hører bønn, og jeg takker at du skal svare på bønner i kveld. Du skal la bønneevner bli til takkeevner, for det at når vi søker deg, så svarer du. Amen. Vær så god, Miriam. Ja, fortsett å be for mann som har kreft i magen, som har spredt seg til hele kroppen, ja. Han har vann i lungene og må hele tiden tappes. Han har blitt frelst, halleluja. Amen. Be også for familien som har det veldig tungt. Vi befaler den kreften der til å gå ut av kroppen hans nå, i Jesu Kristi navn, og kom aldri mer tilbake. Han skal leve, han skal ikke dø, han skal tjene Herren. Og så er det en som er engstelig for fremtiden, økonomi, kjøp av leilighet, ja. Hun spør, hvordan skal det gå, Herre? Og kan dere be for livssituasjonen? Jeg trenger råd om veien jeg skal gå. Ja, kjære Gud, du ser det nødropet der. Ber om at du skal gripe inn der, far, i Jesu navn. Amen. Og så be for kvinne om å få et normalt forhold, der ting har gått i stykker, ja, og om helbredelse for fysiske plager. Ja, kjære far, vi ber om det. Ber om at hun skal få bønnesvaret sitt. Amen. Be for datteren vår på 42 år, som så inderlig ønsker seg en god ektefelle. Og så ekstra ensomt, ja, når søskenvenner og alle søskenbarn har sine egne familier, ja. Ja da, det er hilsen mor også, som gråter og ber. Så vi bare ber om at du skal sende den rette til henne, far, i Jesu navn. Ja. Vil dere be for en dame som har det vanskelig, både fysisk og psykisk? Be om frelse og full utfrielse. Be også for hennes datter om frelse og styrke i en vanskelig situasjon. Ja, kjære far, vi bare løfter det bønnebjæret her framfor det, og vi ber om bønnesvar. Amen. Amen. Og er ikke bare to takkemne her? Ja. For vi blir så takknemlige og glad når vi får tilbakemeldinger. Her er fra Harstad, ble bedt for av Svein Jonsen. Han ba, og denne damen her la hånda på brystet, og brystsmertene forsvant momentant. Så det takker vi Jesus for. Og så er det en annen her. Er operert for brystkreft, og er etter forbønn erklært kreftfri. Så vi takker Gud for bønnesvar i Jesu navn. Amen. Amen. Vær så god. Så er det fra Hønefoss her. Det er både en mann og en dame. De har mye smerter i kroppen, rygg og ben på begge to. Fra Stavanger, en dame som opplever store smerter fra øret og ned til skulder på høyre side og langs halsen. Og så er det en til her, en dame som har ringt inn, mann og hans forlovede, som har kreft, be om helbredelse og frelse for begge to. Og så er det fra Drammen her, en dame som har kløe på ryggen og har veldig mye smerter og utfordringer med det på venstre side, står det her. Også er det fra Vigrestad, barn og svigerbarn til en datter som skal selge huset sitt, håper på bønnesvar fra Jesus. Det som er så fint, Jesus svarer på bønner når det gjelder kroppen vår, og han svarer på bønner når det gjelder ting vi står i hverdagen. Og det kan være jobb, det kan være hus, og det kan være andre ting. Og nå ber jeg deg, far, Jesu navn, for dette her er far fra Vigrestad, ja, som skal selge huset sitt, Herre. Takk at du er mektig til å legge det til rette, så de får holdt på å si maksimum for huset sitt, og at salget går i orden, og at de kan slippe å ha bekymringer for at huset ikke skal bli solgt. Takk for bønnesvar i Jesu navn. Og så ser du denne dama fra Drammen som har kløe og mye smerter i ryggen sin, spesielt venstre side. Jeg bare takker deg her at når du gikk her nede, så la du dine hender på de syke og du helbredet dem. Ja. Og takk at denne dama her kan få lov til å oppleve akkurat det samme nå i kveld. La bønnesvaret bli til takkeemne. Jeg takker deg for det. Ja. Og så ber vi for denne mann og hans forlovede som har kreft, Herre.
Og vi skal be om helbredelse og frelse, Herre. Jeg bare takker deg at vi legger dem fram for deg nå i Jesu navn. Takk at du skal sende noen i dems vei, Herre, som kan få lov til å peke på deg. Du som er veien, du som er sannheten og du som er livet. La dem ta imot deg som sin frelser, og så er du mektig til å gripe inn og helbrede det som er sykt. Og så, Jesus, så ber jeg deg for denne dama med vondt i skuldra på høyre side og ned langs halsen, og fra øret står det her. Takk at du ser denne smerten. Du var en mann vel kjent med sykdom, står det. Ja. Du var en smertens mann vel kjent med sykdom, og jeg takker at vi kan få lov til å be med og for hverandre, og at du skal gripe konkret inn i det tilfellet. Så ser du denne mannen og dama fra Hønefoss som sliter med smerter i rygg og ben, Herre. Takk at konkrete bønneemner, det gir konkrete bønnesvar. Og nå har vi flere her, og vi ber i Jesu navn om at de skal få lov til å oppleve det, at smerten blir borte og at du griper inn. Amen. Amen. Ja, her er et koselig takk, Anne, da. Takk for at fiskene vi ba for et nytt hjem, ikke nok med det, men de får komme til troende. Ja, er ikke det bønnesvar, vet ikke jeg. Så det var koselig da. Amen. Ja. Og så er det fra Vesterøy. Ønsker forbund for psykose og kraft og styrke og veldig sliten. Full legedom i Jesu navn. Kraft og styrke i Jesu navn. Amen. Kan dere be for meg? Dame som har fått forkalkning på øynene mine. Be om at synet skal være klart og fint. Gud kant. Kan. Jesu Kristi navn, full legedom til øynene, forkalkning, gå i Jesu navn. Synet skal være godt og skal se klart og fint i Jesu navn. Jeg har mye plager med hemorrider og rygg. Vondt i ryggen, ja. Takk for forbønn, ja. Det var dame fra Tromsø. Så vi bare legger hånda på det her nå, så takker jeg for at du har sagt vi skal legge hand på dem syke, og de skal bli helbredet. Og alle ryggsmerte må gå i navnet Jesus. Be for meg. Jeg hører så dårlig, ja, for jeg har tinnitus, og be for mitt barnebarn. Han har det vanskelig på skolen. Ja, i Jesu navn så befaler vi den tinnitusen å gå i Jesu Kristi navn, og vi bare løfter barnebarnet opp framfor det, din tronefar, og vi bare ber om at den skal få det godt på skolen, Herre, at du skal forvandle og forandre situasjonen, Herre, sånn at han til og med kan glede seg til å gå på skolen. Det ber vi om, far, i Jesu navn, og at du tar vekk det som gjør at han har det vanskelig på skolen, far, at du hjelper han på alle områder. Ber om at han skal få gode venner, Herre, som er gitt etter ditt hjerte, far, i Jesu Kristi navn. Amen. Og så be om helbredelse og kraft til å leve med kreft. Be om helbredelse og kraft til å leve med kreft i skjellet, hud og kjeve. Jeg har bare be om helbredelse. Ja. I Jesu Kristi navn så bare befaler vi kreften ut av kroppen på denne personen her i Jesu navn. Jesus. For denne personen her skal leve i sunnhet, friskhet og i god helse og tjene Herren i Jesu navn. Amen. Amen. Jeg tror at jeg skal be en spønn, så er ikke så vanlig jeg ber på en måte på TV nå, for det at jeg skal be, jeg fikk en innskydelse når vi ba her før sending, og så nevnte Miriam en kvinne, tror jeg, her, som var uten krefter, var trøtt, sleden, og det kan det være mange som er slitt. Det kan være sykdom som gjør det, sykdom i familien, det kan være en brutal arbeidssituasjon, et tungt arbeid og så videre, det kan være påkjenninger omkring det, det kan være, nå var Helge inne på dette med økonomiske utfordringer, men det er mange som kjenner på at de er trøtte, en er slitt, det kan være mange faktorer som påvirker, så det er ikke alltid vi føler oss opplagt og giret og på, liksom. Men nå bare ber vi om styrke, som dagen er, skal styrken være. Jesus. Og den som ingen krefter har, skal få stor nåde. Ja. Vi takker deg, Jesus Kristus, for du vet hvem dette gjelder. Du vet om det er kvinner eller menn, om det er yngre eller eldre. Noen er kanskje trøtte fordi jeg kom opp i året, Herre. Å, Jesus, takk for at du rettet ut hendene dine i kveld, og omfavnet dem, løftet dem, og styrket dem, Herre. La virkelig denne bønn være styrkedråper til ånd, sjel og legeme over de alle i Jesu navn. Amen. Vær så god, Helge. Ja, så har vi takkeemnet her, og det er veldig viktig at når vi opplever at Gud griper inn og er med oss, at vi bringer takken tilbake til han. Og det var en dame som ringte inn her på søndag og ba om forbønn i forbindelse med en operasjon hun skulle gjennom
i forbindelse med Gros der, og det står her, det gikk så bra. Takker deg, Herre, at du svarer på bønn. Takk at denne dame her har fått lov til å oppleve din legedom og din nærhet. Du bruker leger, Herre, og du griper inn du også, og takker deg for at hun fikk lov til å oppleve at det gikk så bra, Herre. Jeg takker deg for det. Også er det noen bønneemner til her. Harstad, be om frelse for barn og barnebarn. Og så er det vel innringeren her, da, mye allergi og migrene. Og har lese- og skrivevansker. Sørlandet, dame, plages med lavt stoffskifte, struma og angst. Det er veldig slitsomt, og hun føler seg utslått. Ber oss om frelse for hele familien. Be om befrielse når det gjelder seg selv. Rømskog, en mann som har blod i urinen. Han skal vi løfte fram for nådens trone. Ja. Og en dame fra Vestlandet ber om frelse for barn og svigebarn og barnebarn og oldebarn. Ja, Herre, takk at du kjenner disse tilfellene som jeg leste opp nå på de fem lappene her. Takk at vi kan løfte denne familien til denne dama framfor deg fra Vestlandet her. Jesus. Det største av alt som vi kan få lov til å oppleve i livet vårt er å ta imot deg som vår frelser og få fred i vårt indre. Og hun ønsker å løfte familien sin framfor deg for barn, svigebarn, barnebarn og barnebarn. Herre, vi ber om familievekkelse. Takk at du skal sende noen til disse her som kan få lov til å peke på at du er verdens frelser og du er demsis frelser som dette her gjelder. Så løfter vi denne mannen fram for deg som har blod i ruinen, Herre. Jeg bare takker deg at du hører oss når vi ber, og du gir svar. Men jeg bare kjenner, Herre, at i forbindelse med bønneemnet her, så skal også han gjøre seg bruk av lege. Ja. Takk at vi kan få lov til å komme til et takk at vi har det så godt i dette landet, og vi har åpne dører inn i lege- og sykehusvesenet. Og jeg ber om at denne mannen her også skal søke legehjelp, og så skal du få lov til å svare på bønn gjennom det legebesøket. Også Sørlandet her plages med lav stoffskifte, som vi leste, struma og angst, sliten og ensom. Takk at du gir den trette kraft, Herre. Amen. Og den som ingen krefter har, den gir du stor styrke. Og dere skal søke meg, sier du, og du lar deg finne når vi søker deg av hele vårt hjerte. Vi ber om at slitsomhet og utslåtthet og angst og det andre som plager her får lov til å vike i Jesu navn. Og så ber vi for familien hennes som har ringt inn det bønneemnet her. Takk at du vil denne familiens frelse, og vi legger dem framfor deg. Og Harstad, Herre, der har du også frelse barn og barnebarn. Takk at du ser denne familien. Vi legger den i dine hender. Takk at du kaller på dem, og du skal også vise deg for dem. Jeg takker deg for det. Det står også lese- og skrivevansker her. Takk at vi kan løfte det fram for nådens trone. Jeg priser deg for det. Du fjerner allergi og migrene. Ja. Takk at vi kan kaste det på deg, Herre. Og vi kan få lov til å oppleve som kvinnen som vi leser om i Bibelen, som rørte ved deg, fikk lov til å oppleve at du utgikk en kraft for legedom. Amen. Og jeg ber om at dette blir denne dama til del. Jeg priser deg og lover deg i Jesu navn. Amen. Det var et ord som du nevnte i bønnen din, Helge, om familievekkelse. Og jeg hadde tenkt på det på forhånd, at når Helge kommer, så må vi få deg til å be for bønnebarna. Nå vet jeg at vi har månedsmagasinet etter denne sendingen, og da kommer det flere bønnebarn, noen hundre hele veien. Så hvor mange hundre tusen, eller hvor mange tusen som er der? Det er over 300 000, men det er ikke tallet som betyr noe, for Jesus kom for denne ene. Ja. Og noen, jeg gjentar det, for noen liste har bare ett navn. Og den personen er veldig verdifull for den som er sendt inn. Andre liste kan ha mange navn, flere hundre navn og så videre. Men kan ikke du løfte opp bønnebarnet? For det er noe som kanskje vi alle har, noen vi kjenner som ikke er frelst. Eller noen i familien. Ja, takk Jesus at du hører bønn. Ja. Og takk at når du ropte det er fullbrakt på korset, så åpnet du en levende vei tilbake til Gud for alle mennesker. Og nå så du bønnebarna som ble nevnt her. Du ser de som er på bønnealteret her på Visjon Norge, Herre. Jeg bare takker deg om det er mange hundre tusen navn. Så kan du hvert enkelt navn. Og nå legger vi dem fram for deg, far. Og takk at du kaller ifra solens oppgang og til dens nedgang. Og du vil at alle mennesker skal lære deg å kjenne og bli frelst.
Og så ser du de som ser på TV-programmet i kveld. Vi har alle noen vi løfter fram for nådens trone hver eneste dag. Og jeg takker deg at du skal svare på bønn. Takk at det er noe på gang i landet vårt, Herre. Ja. Takk at det er noe som skjer. Takk at det er mange som søker deg. Og nå løfter vi bønnebarna konkret fram for deg. Mm. Og jeg takker deg for familievekkelse. Jeg takker deg for familieforeninger. Jeg takker deg for at du skal se til hvert enkelt bønneemne som hver og en av oss tenker på i denne stund. Og takk at vi kan få lov til å løfte den framfor deg i Jesu navn. Mm. Amen. Amen. Vær så god, Miriam. Ja. Plaget med vonde tanker, ber om full legedom, far, i Jesu navn. Beskyttelse over sinn og tanker i Jesu navn. Kvinner med kreft med spredning, ja. De må gå i Jesu Kristi navn. Ja. Vestlandet, ja. Forbund for hjerteflimmer, åreknuter, hals og svelg. Full legedom i Jesu navn, hjerteflimmer, hjerte 100% legedom, åreknute helbredelse og i hals og i svelge full legedom i Jesu navn. Kan dere be at jeg skal til Riksen og sjekke hjertet til uka gjennom spiserøret? Vil dere be at jeg ikke finner noe galt, at hjerteklaffen er blitt frisk og at alt går bra? Ja, vi ber om at du skal gjøre et mirakel, far, sånn at noen kommer dit så finner de ikke noe galt i Jesu navn. Amen. Og så er det fra Holum. Be for mann på 56 år, mistet følelsen i venstre hånd. Mister ofte ting når han løfter opp ting, ja. Skal på MR neste fredag. Ja, vi bare tar da legedom inn i handen hans, og vi går imot det som har forstyrret handen hans nå, i Jesu navn. Bli lekt i Jesu navn. Be at mann med autisme og tvangshandlinger blir helbredet. Ja, det ber vi om i Jesu Kristi navn. Amen. Be at bror blir helt frisk. Ja, kjære far, vi bare går imot det som angriper broren, og vi tar deg legedom og god helse inn i kroppen hans, fra topp til tå, i Jesu navn. Amen. Vær så god. Mm. Ja, fra Kristiansand, en dame som har ringt inn. Her står det MS, mye smerter, opererte hofter, tannhelse. Vestlandet, mann og dame, dame, blodtrykket, galt, blir syk av medisin, står det her. Og så står det, be for ekteskapet til en mann, eller mannen er forsvunnet fra hjemmet. Han er 80 år. Oi. Og så er det fra Lund i Sverige, sønn, ferdig med utdannelse, be om at han skal få arbeid. Og så skal vi ta en til fra Svorkmo, vondt i venstre, kne og ryggproblemer. Ja, Jesus, jeg bare takker deg. Som vi sa i stad, du er en smertens mann, vel kjent med sykdom. Mm. Og du tok all vår sykdom og all vår smerte med deg opp på korset når du sonet all vår synd og all vår sykdom. Nå ber jeg deg for denne mannen ifra Svorkmo. La han få lov til å oppleve din omsorg i kveld. La han få lov til å oppleve din nærhet. Mm. La han få lov til å oppleve at det går en kraft gjennom kroppen hans. Jo, så han blir fri i ryggproblemer og de smertene han har i venstre kne. Mm. Og så takker jeg deg for denne sønnen som det står om her, som vi kan få lov til å be for, som er ferdig med utdannelse og som ønsker fast arbeid. Mm. Takk at vi kan komme frem for deg med alle ting i livet. Takk at du kan legge til rette. Og jeg ber om at du åpner opp for den rette jobben for denne mannen eller sønnen her, Herre. Takk at du er også en praktisk frelser som vil at vi skal ha det godt i alle deler i livet. Og takk at du svarer også på denne bønnen i Jesu navn. Så står du både denne mannen og denne dama fra Vestlandet. Herre, du ser dame med høyt blodtrykk. Vi legger henne framfor deg. Medisinen gir mange bivirkninger. Jeg bare ber om at du skal få de rette medisinene, og jeg takker deg for at du er mektig til å gripe inn og sette henne fullstendig fri. Så ser du denne ekteskapet her, hvor mannen er forsvunnet fra hjemmet, som det står, og som er 80 år. Herre, det er vanskelig å forstå. Men takk at vi ber for det ekteskapet, ja. At de skal få et møte med deg. For at du kan gjøre under, og du kan gripe inn. Du kan fornye kjærlighet. Du kan gjenopprette ting som har gått i stykker. Når vi søker deg, og nå ber vi for dette eldre ekteparet her, at de skal få lov til å oppleve at du griper inn i Jesu navn. Ja. Og denne dama fra Kristiansand som har mye smerter, MS, operert i hofter, og tannhelse. Du ser alle ting, Herre.
Og jeg takker deg at vi kan få lov til å be til deg som har omsorg for alle mennesker. Mm. Du sa, når de sa på Peter og kameraten han sa på vei opp til bønnens time, så satt en lam mann der, så sa de, sølv og gull har jeg ikke, men det jeg har, ta det imot i Jesu navn. Og da tok, han imot deg, Jesus, og opplevde full utfrielse og ber for denne dame her, at du skal få lov til å oppleve det samme. Amen. Takk, Jesus. Mm. Amen. Ja, vil dere be for en venn som har fått slag, og for meg som har smerter i brystet og angst. Tror på forbønn, ja. Hilsen partner fra Nordland. Så i Jesu Kristi navn så taler vi liv, legedom og helse både til han som har fått slag, også til hun i Jesu Kristi navn. Angsten nå må bare gå i kraft av Jesu navnet. Har fått urinveisinfeksjon. Vær så snill og be for meg. Be og for hodet mitt, ja. Det var for en eldre kvinne i Agder. Ja, i Jesu navn så bare befaler vi urinveisinfeksjon å gå i vekk fra denne dame her i Jesu Kristi navn. Og vi tar da liv og legedom inn i hodet også. 100% legedom i hele kroppen. Amen. Be for dame, smerter i hele venstre ben. Sterke smerter. Ja, da tar vi autoritet over de smertene, og vi bare befaler dem å gå i Jesu navn. Takk for legedom, Herre, til å dame der. Be for datter, mye kvalme, lite krefter, har hatt bulimi. Takk for bønnehjelp, ja, Gud, vi signer der. Det var fra Telemark, da. Så i Jesu Kristi navn må kvalme gå, og kreftene må komme tilbake i Jesu Kristi navn, Herre. Takk for at hun har hatt bulimi, hun har det ikke. Så vi bare priser ditt navn for det, far, i Jesu navn, og bulimien skal aldri komme mer tilbake. Også Drammen, ja, be for barnebarn med ME og mann med kreft. Så i Jesu navn løfter vi det barnebarnet opp framfor din trone, far. Og vi bare takker for legedom, far. Takk for ME-en må gå i kraft av Jesu navnet. Og kreften som angriper mannen, den må gå i Jesu navn, i kraft av Jesu navnet. Amen. Amen. Ja, dere, vi fortsetter å be, men vi må ha en sang nå. Og da er det en sang som heter «Som når et barn kommer hjem om kvelden». Vær så god. Da er vi tilbake igjen i studio, og jeg minner om at vi skal dele nattverden dere. Så forbered deg. Bli med i nattverdsmåltid i kveld. La meg bare kjenne enheten og samfunnet med Herren og de hellige. Vær så god. Ok, Helge, du har fått inn flere. Ja, her kommer det. Det strømmer inn. Det kommer inn flere enn det vi greier å få unna, men Herren han ser hver eneste en av dem. Amen. Steinkjær, en mann som sender inn bønnene, be for en gutt som sitter i rullestol. Be om både helse og frelse. Og så ber han for en dame som er økonomisk bekymret for en verste regning. Det gjelder bilen. Så er det fra Trollåsen. En dame, rygg og hofte og knær, betennelse i høyre øye. Be om familie, både frelse og helse. Leknes, dame, urinveisinfeksjon og vondt i underlivet. Be om uvennskap i en familie. Og be for en mann som sliter med røyk, som vi skal be om både helse og frelse. Sarsborg, dame, kreftoperert. Det er to tilfeller av, skjoldbrukskjertelkreft her. Og den ene gjelder også frelse, så det skal vi også be for. Takker deg, Herre, at du ser de bønneemnene som jeg leste opp her. Mye som er kjempealvorlig her, og du så disse to bønneemnene her når det gjaldt skjoldbrukskjertelkreft. Vi vet at det er en utfordrende sykdom, Herre. Men vi takker deg også for at du er mektig til å gripe inn. Og vi ber for disse to tilfellene her, at du griper inn og rører ved dem her, og at din legedom får lov til å tilflyte. Det gjaldt også frelse for den ene personen her, Herre. Ja. Takk at vi kan få lov til å be for denne personen, at han virkelig skal rope til deg om frelse, og få lov til å oppleve fred i sitt hjerte. Så du denne bønneemnen fra Trollåsen her, med rygg og hofte og knær, og betennelse i høyre øye, familie, frelse og helse. Du ser det tilfellet, du ser den personen som har sendt inn bønneemnet, og du ser det bønneemnet de gjelder for. Og jeg takker deg for at du skal gripe inn.
Steinkjær, Herre, denne gutten som sitter i rullestol, ber om både helse og frelse. Du ser det, Herre. Takk at vi kan komme frem for deg. Og vi ber om at han skal få lov til å oppleve Guds kjærlighet i sitt liv, både til frelse og legedom. Og så ser du den dama som er bekymret for verste regninga si, som kanskje er i vanskelige økonomiske utfordringer. Takk at du kan gripe inn og gjøre en verste regning mindre. Du kan også minne noen om å kanskje sende noen penger til denne dama. Takk at du svarer på bønn i Jesu navn. Amen. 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 Miriam, før du tar på bønne-iPaden, kan du be for deg som sliter med glemskhet, Alzheimer, senilitet, eller så har symptomer på noe av dette? Mm. For vi vil ikke godta. Det er liksom at en godtar at det er bare blitt sånn. Ja. Men vi har makt gjennom Jesu Kristi blod. Ja. Vær så god. Og vi vet hva sånne ting kommer fra. Det kommer fra den onde, og ikke fra Gud i Jesu Kristi navn. Så vi bare løfter frem for det. Alle sammen som er plaget med hukommelsen, far, som er glemsk, Herre, og som er vårt angrepet av dementhet, far, i Jesu Kristi navn. Vi bare går imot det nå i Jesu Kristi navn, og vi bare tar deg legedom inn i alle de menneskene nå i Jesu navn, skal ha god hukommelse, skal huske godt både korttidshukommelsen og all slags hukommelse i Jesu Kristi navn, og dementhet, det må gå i kraft av Jesu navnet, det navnet som er over et hvert navn, og det navnet som er over enhver sykdom, også over navnet dementhet i Jesu navn. Amen. Så det må fly i Jesu navn. Amen. Amen. Ja, vær så god, Helge. Ja, jeg vil bare først ta et bønnen som jeg leste i sted, som jeg ikke tok med bønn. Ja. Og det var denne fra Leknes, Herre. Denne dama med urinveisinfeksjon og vondt i underlivet. Takk at vi kan få lov til å legge henne frem for nådens trone. Det står at vi skal komme frem for nådens store med stor frimodighet for å få nåde og finne miskunn til rett tid. Og nå er den rette tiden for denne dama, Herre, for å få lov til å oppleve et inngrep fra deg. Her var også uvennskap i en familie. Vi legger det frem for deg. Her er den eneste løsningen er å søke deg. Kanskje be om tilgivelse. Og så du kan gjenopprette det forholdet som er gått i stykker. Takk at du kan gjenopprette det til et kjempegodt forhold når de søker deg. Og den mannen som sliter med røyk og vond helse og heller ikke kjenner deg. Herre, vi legger denne mannen i dine hender og takker deg for bønnesvar. Og så er det fra Kristiansand her. To ødelagte hofter og store smerter. Fra Tromsdalen, plaget med smerter i magen, sliten i kroppen. Herren ser det. Fra Bergen her så er det en med søvnvansker. Også er det et bønneemne om frelse for hele familien. Så er det en telefon fra Moss, der hvor jeg bor, faktisk. Hjerneslag, mistet stemmen, be om at han må bli frisk igjen. Dårlig hjerte også. Om det er et annet bønneemne, det vet vi ikke. Men Herren ser om dette gjelder en eller to personer. Også er det fra Buskerud, står det her. Skulder og nakke som er så plagsomme. Herre, takk at vi også kan legge disse bønneemnene i dine hender. Jeg løfter dem frem for deg. Den som har skulder- og nakkeproblemer, du ser den i kveld. Og takk at vi kan få lov til å påkalle deg. Den fra Moss, Herre, med hjerneslag som har mistet stemmen. Takk at vi kan få lov til å be om at han skal bli frisk igjen. Og at det som ikke er på rett stand, Herre, det skal falle tilbake i rett stand. Og han skal få lov til å oppleve at du griper inn i Jesu navn. Denne mannen med søvnvansker. Herre, vi legger han frem for deg. Herre, bare ber om at han skal søke deg i hele sitt hjerte. Og få lov til å oppleve, som det står i Salme 23, at du leder til grønne gressganger. Og du leder til hvilens vann. Og jeg ber om at han får lov til å oppleve i kveld og i natt, Herre, og bli ledet til hvilens vann. Så legger vi denne familien der også, som står på samme lappen, i dine hender, og la det bli familievekkelse, frelse og takksigelse. Og den fra Kristiansand med to ødelagte hofter og mye smerter. Herre, du ser det. Takk at vi kan få lov til å legge den også framfor deg i kveld. Amen. Amen. Amen, ja. Jeg ønsker forbund for barnebarn med psykiske problemer, småjenter med lærevansker, neve med alkoholproblemer, dame med mageproblemer og tretthet, ung fullt med Bekkdrevs sykdom, og meg kulde i bein og kropp, ja. Ja, her var det masse, Herre, men jeg takker deg, Jesus, for du tok både absolutt alt det her på deg på korset, for at de menneskene her skulle ha fred, og ha det godt, Herre Jesus, og være ved god helse. Så i Jesu Kristi navn, så vil jeg løfte
alle som er nevnt i dette bønnebegjæret her opp framfor din trone. Psykiske problemer må gå i Jesu navn, og vi ber for småjentene, Herre, at du skal hjelpe dem sånn at de ikke har lærevanske mer, Herre far, i Jesu navn. Og vi bryter alkoholproblemet med neven her, og taler til magen om å bli lekt, og tretthet må gå i Jesu navn. Bektere sykdom må gå i Jesu navn. Kulde og bein i kroppen, ja, det må gå, og full legedom fra topp til tå. Far har kreft. Be for familien, far har kreft. Mor har autoimmun sykdom, og sønn lider. Be om utfrielse og helbredelse, ja. Takk for all forbønn gjennom mange år. Å, kjære far, takk for du elsker denne familien her, far i Jesu navn, som tar her hjelp, far i Jesu navn, Herre. Vi ber for familien her at du hjelper dem med alt de trenger hjelp til. Kreften hos far må gå i Jesu navn. Sykdommen hos mor må gå i Jesu navn. Og vi bare ber om at du skal berøre sønnen og far, så han slipper å lide mer, Herre, i Jesu navn, Herre. Vi bare ber om utfrielse og full legedom i Jesu navn. Og så ber vi for god nattesøvn. Ja, vi ber for denne personen her som trenger god nattesøvn, pluss andre som trenger det. Vi bare takker deg, Jesus, for at de skal sove godt, og de skal drømme søtt, og vi går imot det som forstyrrer søvnen deres i Jesu Kristi navn. Takk for din fred, og tung søvn skal komme, og de skal hente styrke og kraft gjennom søvnen i Jesu navn. Amen. Kan dere be for damer med sterke leddsmerter og depresjon? Ja, det var ifra Karmøy. Ja, vi taler til ledda om å bli lekt i Jesu navn, og det ånd av depresjon, vi binder og jager det ut ifra damer her nå i Jesu navn. Full legedom i Jesu navn. Be for to venninner, ja, som trenger at Gud gjør et under i livet deres. Be også for bedre helse. Ja, vi ber om full legedom, og vi ber om bønnesvar til disse to venninnene. Be for alle mine plager. Be for mine to døtre som ikke kommer overens. Be for min psykiske syke sønn, for mine barnebarn og mine tre oldebarn, at alle må bli frelst. Ja. Vi bare river alle disse her ut av djevelen sin klør i Jesu navn, og vi bare ber far om at alle disse her skal komme til himmelen når vi er ferdig her på jorda, og all forblindelse må gå vekk fra dem i Jesu navn, som ser at de må ta imot Jesus. Og så ber vi for disse to døtrene som ikke kommer overens, at du griper inn der, far, og at de skal gå godt overens, Herre far, i Jesu navn, og sykdom og plager må gå fra innsender i Jesu navn. Amen. Og så be for datters ekteskap at alt ordner seg. Be for eldste barnebarn om frelse og helbredelse for psykisk helse, ja. Be for oss alle, hele familien, ja. Takk for forbønn. Ja. Vi ber for ekteskapet til datter og far om at alt skal ordne seg i Jesu navn. Så ber vi for eldste barnebarn om at det skal bli frelst i Jesu navn og helbredelse for syken i navnet Jesus. Og vi ber for hele familien, Gud, i Jesu navn. Amen. Amen. Så fint at du sender inn ditt bønnebegjær. Og det er fortsatt mulighet for flere å sende inn. Bruk sms'en, kode og bønn, mellomrom, bønnebegjæret ditt til 2210, og snakk med telefonvaktene 32 21 13 13. Vær så god, Helge. Ja, så er det fra Sunnmøre her. Først så takker jeg hjertelig for Visjon Norge. Ja. Og det er det flere av oss som gjør. Så det er veldig, veldig bra. Hun har bønneemne, dårlig syn, forkalkning og svimmel. Takker deg her at du ser til det bønneemnet jeg nå holder i min venstre hånd. Takker deg at du er hos denne dame her. Takk at det lønner seg å gå til deg. Og du gjør noe med dette dårlige synet og forkalkning og svimmelhet, Herre. Takk at hun skal få lov til å oppleve kraften ifra det høye. Gjennomsyre hennes kropp, Herre, og få lov til å oppleve bønnesvar. Så er det fra Tromsø her. Det er en samboer til sønnen. Har fått kreft i endetarmen, og en dame som er innringeren har vondt i magen, og utvekst på tarmene, står det her. Jeg priser deg, Herre, at du ser til denne dama fra Tromsø, som har ringt inn det bønneemnet her. Du ser hun har vondt i maven og utvekster i tarmene, Herre. Takk at vi kan komme fram for deg, Herre, og jeg takker deg at du er mektig til å gripe inn. Når du gikk her nede, så gikk du omkring og gjorde vel og helbredet all slags sykdom, og jeg takker deg at det også gjelder den dama her. Og så ser du denne sønnen, samboeren til sønnen hennes, som har fått kreft i endetarmen. Herre, jeg bare ber om at du på en mirakuløs måte skal gripe inn, enten gjennom legevitenskapen eller med et mektig under ifra deg, så denne mannen blir fri, denne endetarmssykdommen.
Og så er det fra Kristiansand her med en dame. Blødninger, hjernemangel og problemer med blæra, står det her. Jeg takker deg, Herre, at vi kan komme fram for deg med alle ting, Jesus. Og du ser disse plagene som ble nevnt her. Du kjenner dem med navn, og du er mektig til å gripe inn i Jesu navn. Vestlandet, dame, hun ber for ei venninne om at hun må settes fri fra alkohol, og hun har også betennelse i beina. Herre, vi bare priser deg at du hører bønn, Herre. Og du har sagt at vi skal komme fram for deg i navnet Jesus. Takk at et av dine navn, det er under. Og et annet navn, det er at du er mirakel, Herre. Og jeg takker at denne venninne her skal få lov til å oppleve det, at det lønte seg å sende dette bønneevnet inn. Og løfte det fram for deg. At vi kan være med her og be Jesu navn. Sett henne fri fra alkohol, den personen det gjelder. Og la betennelsen bli borte i navnet Jesus. Amen. Og så er det en til her, be om barnebarn, utmattet etter covid i fjor, be om helbredelse. Og så er det ungdom og barnebarn, står det her, låsninger i ryggen etter mye hardt og tungt arbeid. Du ser det tilfellet her som jeg nå leste for deg, de to tilfellene. Du ser dette barnebarnet som kjenner seg så utmattet her etter sykdommen og etter covid i fjor. Takk at du er mektig til å gripe inn og fylle på med ny kraft og med ny styrke. Det som er av utmattelse, vi ber Gud i navnet Jesus at det blir borte. Og så ser du den låsningen i ryggen etter mye hardt arbeid. Herre, jeg bare takker deg for at du er mektig til å gjenopprette det som er tungt og vanskelig i den ryggen. Halleluja, jeg priser deg for at vi kan få lov til å be til en som hører bønn. Amen. Mm. Amen. Så fint. Vær så god, Miriam. Jeg må ta noen til. Vil dere be for dame som har smerter i begge skuldrene, og en mann som er psykisk syk? Ja, høyt blodtrykk har han, og er plaget med urinveisinfeksjon. Ja, på forhånd, takk. Så i Jesu Kristi navn, vi går imot de smertene i skulder nå, i Jesu navn, og taler til syken om å bli lekt i Jesu navn, ja. Blodtrykket om å bli normalt. Og urinveisinfeksjon må gå i kraft av Jesu navnet. Be inderlig for min datter. Sliter med vonde tanker. Tror ikke på Jesus, ja. Det er mor som Jesus kan fri henne, ja, fra alt onde. Mor som ber dag og natt for henne. Ja, kjære Gud, nå gir vi mora bønnestøtte, Herre. Og vi bare løfter henne datteren opp framfor din troende far. Og vi bare ber om at hun skal få et mektig møte med deg, Jesus. Å, Jesus, gå og besøk henne, Herre. Vi bare ber om at du skal berøre henne, Herre Jesus. Ja, Jesus, vi ber virkelig at hun skal få oppleve det, og begynne å tro på det, far, i Jesu Kristi navn, Herre. Å, Jesus, vi takker og priser for at hun skal bli frelst. Vi går imot det som har forblindet henne, i Jesu Kristi navn, og jeg takker deg, Gud, for at øynene hennes skal åpne seg, så hun ser sannhet og lyset fra evangeliet, og hun skal se at hun må ta imot Jesus. Jeg ber, Herre, far, om at hun skal komme inn i alt det du har for henne, at hun skal begynne å tjene det, Herre, i Jesu Kristi navn. Befaler deg, djevel, og slipp henne i Jesu navn. Og jeg takker deg, Gud, for den bønnen som mora har bedt, Herre, de er ikke forgjeves, Herre, men jeg takker for at bønnesvaret er på vei, Herre. Vi priser ditt navn for det, far, i Jesu navn. Og så ber jeg om at du skal oppmuntre andre og mødre og fedre og besteforeldre og alle andre også, som ber og ber årevis har bedt, Herre. Jeg bare ber om at du skal gi dem stor styrke og stor kraft og gi dem mot, Gud, og bare takker deg, Gud, for at de skal bønnesvaret kommer, Herre. Halleluja, for når vi ber etter din vilje, så vet vi at vi har fått våre bønnemner oppfylt hos det, far. Ja. I Jesu navn, amen. Halleluja. Og så er det Akershus da. Kan dere være med å be at vi får solgt vårt hus til riktig pris? Mm. På grunn av alder så må vi flytte i noe enklere, ja. Ja, kjære Gud, det ber vi om i Jesu navn. Og takk for fint program. Mm. Ja, Helge, du har flere bønnebier. Ja, jeg har det. Her er Sørlandet, det er en partner som skriver først her at jeg blir så oppmuntret av kanalen. Ja, men det var det fint. Det er det mange som blir, og det er fint vi får sånne meldinger. Og så er det to bønneemner på den samme lappen. Hun ber for barnebarn som har Crohns syndrom og går på sterke medisiner. Og innringeren selv ønsker at vi skal be for fordøyelsen. Takker deg, Herre, at du hørte hvert eneste ord av det jeg leste nå, og de tankene som ligger bak dette bønneemnet. Vi ber for denne innringeren her at fordøyelsen skal komme på plass, og at det skal, holdt på å si, det skal bli godt å leve, og at det skal bli godt å spise, og det skal bli godt å sove. Ja. Jeg takker deg for det i Jesu navn. Så ser du barnebarnet hennes som har Crohns syndrom og går på sterke medisiner. Jeg takker deg at vi kan løfte dette barnebarnet fram for deg og be om at hun får lov til å oppleve at du griper inn i Jesu navn. Bergen, mann, ja.
Be for meg og min familie. Her er det mange bønneevner. Jeg leser dem sånn som det står. Be for meg og min familie. Be for venner. Israel, jøden i Norge. Er jente jeg er så glad i. Ja. Økonomi og menighet. Og så er det en del land. Norge og USA. Ja. Og Ukraina, Russland og England. Ja. Jeg takker at du ser takk, alle de. Det jeg leste nå, herre. Ja. Du ser denne personen som har nød både for det ene og det andre. Amen. Og jeg takker deg at du er... dette her er en omsorgsperson, herre. Ja. Som ønsker å legge ting fram for deg. Ja. Og du ser det i landene vi nevnte her, og andre land. Vi legger dem frem for deg. Og det står noe her om en jente han er så glad i også. Herre, jeg bare legger at du legger til det rette på rett måte. Og at det er du som spleiser disse her sammen i Jesu navn. Så Israel og jøden i Norge, vi skal be for Israel, vi skal be for Jerusalem, vi skal be for ditt folk, herre. Og takk at vi kan legge dem i dine hender. Og så ser du hans familie. Takk at du ser til hvert enkelt en i Jesu navn. Midt-Norge her, en både dame og mann, be for ubehag i brystet, og be for innringen som har grå stær. Jeg takker deg, herre, at du ser til disse behovene her. Du er rik nok for hver den som påkaller deg. Mm. Og jeg ber om at du skal ta bort disse smertene og ubehaget som er i brystet til denne ene personen, herre, og denne innringeren som har grå stær. Takk at du er mektig til å gripe inn, herre, og ta vekk det som plager i Jesu navn. Så herre fra Gudbrandsdalen her har stygg hoste som hun vil bli kvitt. Har høyre hofte som er utslitt. Så står det her, be om at Gud Fader skal reparere den som er utslitt. Ja. Og jeg takker deg at du styrker det trette. Amen. Du styrker det svake. Ja. Og du er mektig til å gripe inn og sette det i rett stand. Mm. Herre, om ikke hofta blir skiftet ut, så er du mektig til å sette det i rett stand. Ja. Jeg takker deg for det. Jeg vil legge hosten fram for deg. Takk at du ser det alt sammen. Og jeg ber om at du skal få lov til å merke din nærhet og kjærlighet. Oslo, mor som er bekymret, har en datter som er så sint og urolig, står det her, og hun tror ikke på Jesus. Vi må be om at demonene kan forsvinne ut av henne. Ja. Be om at Jesus flytter inn, og at hun blir løst, herre. Jeg bare takker at du ser til det tilfellet her. Mm. Takk at du ser til denne mammaen som er bekymret. Denne mammaen som ber til deg. Herre, vi ber for dette familieforholdet. Vi ber for det som gjør at denne datteren er sint og urolig. Herre, takk at du ser det helt konkret. Og takk at du forvandler. Du løser dem ifra vonde demoner, herre. Og du setter det i rette stand. Og vi ber om at du virkelig skal flytte inn og fylle dem med din kjærlighet. Amen. Mm. Be for min mor som er 90 år. Oi. Hun har vært uvel i noen dager nå og har nesten ikke noe matløst. Så vi bare ber om at hun skal få tilbake matløst av far. Er god matløst i Jesu navn. Kan dere be om at konflikten i bibelgruppen må løse seg, og at de to begynner igjen? Ja, Gud, kan det være ifra Jæren? Ja, vi ber om det, Gud. Du som er konfliktløser, herre. Ja. Ber om at du skal løse opp i ta far i Jesu navn, herre. Ja, må det tilgivelse til her også, og ber om at de skal tilgi. Be for min kjære mann om full legedom i Jesu navn. Det var fra Rogaland. Ja, takket deg for full legedom for mannen her, far, i Jesu navn. All sykdom, ja, må gå vekk fra han. Og så be datter gå ned i vekt, ja. Ja, Gud, jeg ber om at du skal hjelpe henne med det. Sånn at hun kommer seg ned i vekt i Jesu navn. Ber om nok jobb. Ja, vi ber om det i Jesu navn, Gud. Be at turen onsdag og torsdag går fint, og at får gledelige nyheter. Kjære Gud, det ber vi om i Jesu navn. Og så er det fra Ytre Enebakk, vet du. Vil dere fortsette å be for min venninne som har kreft med spredning? I tillegg plages hun med astma og hjerteflimmer. Hun er herlig frelst, har opplevd flere ganger å bli helbredet på kunnskapsord på Visjon Norge. Amen. Kjære Gud, du har sagt vi skal legge hendene på dem syke, så nå tar vi det her som et kontaktpunkt, og vi ja. Legger hånda hit nå på henne, venninne her som har kreften med spredning. Så vi takker det, far, for full legedom til henne i Jesu navn. Amen. Be at barna skal bli frelst, friske og lykkelige. Det ber vi om, Gud, i Jesu navn. Og at de skal komme til himmelen til det når tiden deres her på jorda er ferdig. Ber om at de skal tjene det, Gud. Amen. Mm. Amen. Dere, vi skal fortsette å be, og vi skal be frelsesbønn, og vi har masse å gjøre den siste timen. Vi har bare 2 timer i kveld, så du må bare være snar og sende inn ditt
og dine behov. Men dere, vi skal forberede oss og gå inn i nattverdshandlingen. Mm. Og det skal vi gjøre med en sang, men før sangen kommer på, så bruker vi sangen på den rette måten. Mm. Er det noe som står i veien? Er det noe som vi må omvende oss fra? Noe vi må tilgi? Noe som må forsones? Et eller annet? Så har vi muligheten, sånn at når vi deler Jesu Kristi legeme og Jesu Kristi blod, vi må gjøre det på en verdig måte, dere. Mm. Vi må gjøre det så det blir rett i forhold til ordet som Herren har sendt oss, hvordan han minner oss om måten vi skal dele hans måltid på. Så vi skal lytte til Jan Honningdal nå. Han synger en sang om den store verdien som du og jeg har. Og så legger vi av det som tynger, det som står i veien, og så skal vi dele måltidet etterpå. Så ta imot denne sangen i Jesu navn. Mm. Du vet det, da naglene ble gjennomvåret i Jesu hender og føtter, så tenkte han på deg. Han tenkte på hver enkel av oss. Han tenkte på deg, så han ville berge. Han gjorde det, for han ville berge oss. Og derfor så skal vi bruke Paulus sin nattverdsberetning. Den kan du selv etter hvert også lese om. Den står i 1. Korinterne 11:23. Og vi skal lese den nå i Jesu navn. Og så er du påkoblet nå. For jeg har mottatt fra Herren det som jeg også har overgitt til dere, at Herren Jesus Kristus, den natta han ble forrådt, så tok han et brød, takket brødet, ga dem og sa, dette er mitt legeme, gjør dette til minne om meg. Likeså tok han kalken etter aftensmåltid og sa, denne kalk er den nye pakt i mitt blod, gjør dette så ofte som dere drikker den, til minne om meg. For så ofte som dere eter dette brød og drikker denne kalk, forkynner dere Herrens død inntil han kommer. Så vi skal dele Herrens legeme nå. Og så vet vi at det i legeme, i brødsbrytelsen, der ligger helbredelsen. Mm. Så gjennom brødsbrytelsen så drives svakheten ut fra våre kropper. Så det skal du ta til deg når du tar brødet nå. Husk på at det i nattverden, det er et kraftmåltid der. Det er et styrkemåltid. Samtidig så det er et gledens måltid, et jubelens måltid, et takknemlighetsmåltid, og i tillegg forventningens måltid. Så vi deler brødet i fellesskap. Vær så god. Så takker vi deg, Hellige Far, for den nye pakts blod. Å, takk for blodet som rant. Til befrielse for synd. Takk for blodet som rant. Til frelse for hver den som påkaller navnet Jesus. Ja, du vil at alle mennesker skal bli frelst og komme til sannhetserkjennelse. Mm. Så vi takker deg, Hellige Far, for du ble såret for våre overtredelser. Jesus. Du ble knust for våre misgjerninger. Mm. Straffen ble lagt på deg for at vi skulle ha fred. Og ved Jesus sår, så har vi fått legedom. Det er noe, dere, med Jesus sår. Det er noe som ble tilveiebrakt ved Jesus sår. Og tenk at vi kan dele den nye pakt gjennom Jesu Kristi blod. Og det gjør vi nå en enhet og en proklamasjon i Jesu navn. Mm. Og vi skal la Mikael Gjerlestrand synge korset der Jesus gav sitt liv. Så la det være talende ord til oss i det vi går ut av nattverdshandlingen. Vær så god. Mm. Velkommen tilbake igjen. Og nå skal Helge, vår kjære broder her, han skal be frelsesbønn. Lede oss i frelse. Så vær så god, Helge. Først så har jeg lyst til å kalle det referere til en historie fra Bibelen. I evangeliene så står det om Sakkeus.
han hørte at Jesus skulle komme forbi. Og der var det, det var mange mennesker. Og han var liten av vekst. Men han ønsket virkelig å se hvem Jesus er. Og jeg har bare lyst til å flette inn det. Kanskje du har slått på Visjon Norge i kveld? Ja. Ønsker å se hvem Jesus er? Kanskje det er første gangen du ser på Visjon Norge? Og så ønsker du å se hvem Jesus er? Og da har jeg lyst til å fortelle deg om Zacchaeus. Han klatret opp i et tre. Der hvor han visste Jesus skulle gå forbi. Mange mennesker. Men det som er så fint, når Jesus kom til det treet, så han Zacchaeus. Og han ønsket å møte Zacchaeus. Og kanskje du har det sånn i kveld, en lengsel etter å møte Jesus. Da vil Jesus møte deg. Og for å gjøre den historien veldig kort, Jesus han ba Zacchaeus stige ned, og han ble med en hjem. Og han tok imot Jesus som sin frelser med hele sitt hus, og det ble forvandlet, et forvandlet hjem. Han ble også forvandlet som person. Han var en overtaler, en rik mann, hadde også lurt noen mennesker, men da skulle han gi det mange dobbelt igjen. Og sånn er det. Jesus han ser deg i kveld, han ønsker å møte deg, og han ønsker å bli herre i ditt liv. Amen. Et bibelvers som har fulgt meg siden jeg tok imot Jesus selv, hvor Jesus sier at alle dem som tar imot meg, de har rett til å bli Guds barn, og det gjelder deg som ser på nå også. Takk, Jesus, at du ser meg og min situasjon. Takk, Jesus, at du ser meg og min situasjon. Jeg ønsker å komme til deg i kveld. Jeg ønsker å komme til deg i kveld. Takk at du tar imot meg som en synder. Takk at du tar imot meg som en synder. Takk at du renser med ditt dyrebare blod all min synd. Takk for at du renser med ditt dyrebare blod all min synd. Nå ønsker jeg å bekjenne deg som min frelser og herre i mitt liv. Nå ønsker jeg å bekjenne deg som frelser og herre i mitt liv. Og ta imot deg, du som er veien, sannheten og livet. Og ta imot deg, du som er veien, sannheten og livet. Takk at nå har jeg tatt imot deg. Takk at nå har jeg tatt imot deg. Og jeg har rett til å bli Guds barn. Og jeg har rett til å bli Guds barn. Amen. Amen. Ja, men så fint. Og det er veldig, veldig viktig, dette med frelsesbønn. Mm. Og når dere ba nå, så ble jeg minnet igjen om en historie om en som ikke ville ta imot. Det ble vittnet for en kar, men han hadde ikke noe tro på det. Han ville kjøre sitt eget løp. Mm. Så han hoppte på mopeden eller motorsykkelen og for av gårde. Men det som var situasjonen, det var at han omkom i en ulykke. Og der tenker jeg at vi må ikke la sjansen gå ifra oss. Så det er veldig viktig, dere, at du tar imot Jesus. Så ring inn til telefonvaktene og bekjenn at i kveld var kvelden din. Mm. Sånn at du får navnet skrevet i livets bok. Og så sender vi deg en enkel frelsespakke som veiledning og hjelp på veien. Amen. Men dere, når de kom inn med bønnebier her, så måtte jeg... Jeg skulle bare se igjennom om det var noen takkeemner. Men så ble jeg veldig grepet og på en måte trist på samme tid. For det at de første bønnebjerene her, de tre eller fire første, det var kreft. Mm. Og så plukte jeg ut et par til av kreft. Så jeg bare tar dem helt kort. Mm. Her er en fra Vestlandet. Kreft i hele magen, 71 år. Legene kan ikke gjøre noe mer. Og så er det selvfølgelig familien som trenger helse, frelse og helse. Også ifra Sørvik, en dame på 76 som har kreft. Mann ifra Viken som er kreftsyk, og han trenger å bli frelst. Og så er det et barnebarn her. Og det er veldig tøft når barnebarn lider av sykdom. Og her er ifra Romsdalen, et barnebarn på bare 10 år, så har aggressiv lymfekreft. Reagerer på cellegift, har fått sår munn. Og så er det en mann i forordet en mulighet for kreft, be for mage og tarmer og har store smerter i beina. Og det er sånn også med denne gutten på 10 år, vet ikke om han har frelst. Men Herren, han ser alle disse situasjonene. Og det er vonde lesningene når noen er så syke. Det er at det går inn på oss når noen lider så kolossalt. Men takk for at det var en så tok lidelsene på seg. Det er en som er overlegen over alle andre leger. Som det sto her, legene kan ikke gjøre noe mer. Da finnes det en som kan gjøre mer. Så vi løfter disse personene nå
til korsets fot. Herre, takk for at du griper inn i disse krefttilfellene. Takk for at du ble naglet til korset for at mennesker skulle gå fri. Vi takker deg, Hellige Far, for ved blodets autoritet så truer vi disse kreftsykdommene ut av disse kroppene i navnet Jesus. Og på befalingen på ditt ord, Herre, så bare løser vi disse kreftsykdommene nå. En hver kreftsvull må gå i Jesu navn. En hver kreftcelle må gå i Jesu Kristi navn. Et hvert krefttilfelle er helbredet ved Jesus år. For navnet Jesus, dette mektige og kraftige navnet Jesus, det står over kreftsykdommen. For det finnes ingen annen navn som er større enn navnet Jesus. Det betyr at det er over enhver sykdom. Og vi takker Jesus for at du griper inn både i kvinner og i menn. Og så er det dette barnebarnet på bare 10 år. Jesus Kristus, vi takker deg for et mektig bønnesvar i Romsdalen. Et mektig bønnesvar. Det er et kall over livet til denne 10-åringen. Det blir et mektig vitnesbyrd når han forteller om det du har gjort i kroppen hans. Når du har løst han fra lymfekreften i Jesu Kristi navn. Takk for bønnesvar, far. Amen. Amen. Vær så god, er det Helge? Ja. Ja, da får vi ta og fortsette her. Her står det en bønnelapp da. Splittelse i familien, som kanskje blir oppløst. Jeg vet ikke om det er 2 forskjellige bønneemner, og så står det om skilsmisse i familien. Gud vet alt. Be om frelse og forsoning. Jeg har bare lyst til å si en ting. I ordet tilgivelse så ligger det veldig mye godt. Jeg følte jeg ble utsatt for noe. Den er en gammel sak, men jeg har lyst til å dele den med deg som ser på. Jeg følte meg så tråkket på, og jeg var tråkket på. Og jeg kjente at det mennesket skal få lov til å offentlig stå frem og be meg om tilgivelse. Ja. Men så overnatta jeg på hotell oppe i Morsjøen, en jobbereise, hvor jeg tar den Bibelen som lå på nattbordet der og slår opp, og så står det i Paulus brev til Filemon at har noen gjort deg noe vondt, eller skylder deg noe, så sett det på min regning. Ja. Og det var som Jesus sa det til meg, Helge. Se bort ifra det mennesket på den måten som du ser på det nå, men sett den saken på min regning. Jeg ble løst i det et nu, så ja. Løste det meg, og selv om jeg kjenner jeg snakker om det nå, så det plager meg ikke i det hele tatt. Det mennesket har ikke gjort meg noe. Jeg kjenner jeg er glad i mennesket. Jeg kjenner jeg elsker det med Guds kjærlighet. Mm. Men det med tilgivelse, ja, kanskje vi føler at det er urettferdig på å be om tilgivelse også, så er det legedom i det. Ja, så nå ber vi for disse familiene her, Herre. Ja. Du ser denne splittelsen, og det er fare for at familien blir oppløst. Du ser skilsmisse, Herre. Gud vet alt, og takk at du vet alt. Men jeg ber, Herre, virkelig at de søker deg av hele sitt hjerte. Mm. For da har du veier ut av det, Herre. Du vil ikke at noe skal gå i stykker, og at folk skal gå ifra hverandre. Men takk at du vil gjenforene. Men takk at jeg ber i Jesu navn at de skal slippe deg til, så du kan komme til med legedom og utfrielse og forvandling. Jeg priser deg for det. Så står det her også om frelse for barn. Du ser hva det gjelder. Takk at du vil at alle skal bli frelst og lære deg å kjenne. Og nå ber vi om frelse for disse barna. Og takker deg for at du hører denne damas innringers bønn i Jesu navn. Østlandet, datter, kan vi se hva det står her, om å bli kvitt helvetes ild. Be for barn og barnebarn om frelse. Takker deg her at du ser det som jeg leste her nå. Du kjenner denne dama som har helvetes ild. Vi ber i Jesu navn om at de skal vike i din legedoms, Herre. Takk for at det er legedom i dine sår. Og du er mektig, og nå ber vi i navnet Jesus. Så ber vi om frelse for barn og barnebarn. Herre, vi ber om familievekkelse. Vi ber om at din kjærlighet skal blomstre mellom om, og du skal dra alle disse til ditt hjerte i Jesu navn. Østlandet har så mye angst, mange ting som jeg skal til tannlege og skal operere øynene og er veldig sliten. Takk at du ser dette tilfellet. Du gikk omkring og gjorde vel, som jeg har sagt tidligere i kveld, og helbredet all slags sykdom. Og du ga den trette kraft, Herre. Jeg priser deg, og nå ber vi om din kraft, Herre. Det står at du la ikke hjertet bli grepet til angst, men tro på Gud og tro på meg. Og jeg ber for denne personen som har ringt inn her, denne dama, at du virkelig får lov til å legge det over på deg, og får lov til å oppleve din omsorg i alle ting som er lagt fra
fram i det bønneemnet her. Nordvestlandet er veldig syk, alvorlig tarmsykdom. Be om helbredelse og frelse for familien. Takk at du har hørt hennes rop, Herre. Du har hørt hennes bønn. Og jeg takker deg at du er mektig til å svare i Jesu navn. Amen. Amen. Og jeg har budskap i tunga. Shibara lasa kantoriandora lasa kintiriandoriandoriando. Iri, iri, iri. Iriandori lasa kiriando. Iriandori lasa kiriando. Riando, riando, Ibra, iri, iri. Iriandori lasa cara nanando riando. Ibriandori nanando. Iri, iri. Shekibri ando. Iriandori lasa kinti. Iri, iri, andori, lasa kibro. Mitt barn, se, for i begge mine hender har jeg tegnet deg. Jeg har formet deg, jeg har skapt deg, og jeg elsker deg, og jeg har en evig plan med ditt liv. Derfor så vil jeg at du skal komme nærmere meg. Jeg vil at avstand som ofte oppstår, la den forminskes i det du løper meg i møte. For jeg vil omfavne deg. Jeg vil virkelig holde rundt deg. Ja, jeg vil klemme deg godt inntil meg. Takk, for jeg er så inderlig glad i deg. Jeg vil deg det aller beste. Det absolutte beste av det beste. Det har jeg for deg. Det har jeg planlagt for deg. Og det vil jeg gi deg. Jeg rekker ut min hand. Ta imot. Så gir jeg deg av min fred. Jeg gir deg av min glede. Og jeg gir deg av min fullkommenhet. Ibra lasakiri. Iriandori lasakarananda. Iranandoronondorianda. Shekibra. Iriandori lasakanto. Ori lasakanto. Ori lasakanto kurianda. Shakanta karananda. Ibra nananando, iriandori, lesekiriando, ora lasakanto, koriando. Så uansett hva som plager deg og hva som feiler deg, gi det til meg. Legg det av hos meg. Ikke gå og bær på det, ikke gå og ta eiendomsrett til det, men kast det av deg. For jeg bar dine smerter. Jeg bar dine sykdommer. Jeg ble straffet for dine sykdommer. Jeg har betalt prisen for dine sykdommer. Derfor, mitt barn, jeg vil hjelpe deg. Jeg vil forløse deg. Og jeg vil utfri deg. Jeg vil at min ånd tar bolig i deg og utvikler deg sånn at du kommer nær meg. Veldig nær meg. I et nærvær hvor ikke denne verdens frykt og denne verdens ånd får nå deg, men bare min godhet, bare min omsorg og bare min kjærlighet skal flyte over deg og ditt liv i Jesu navn. Amen. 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 Og dere, det er et kunnskapsord her med noen som halter. Det kan være beinet som er kortere enn det andre. Det kan være hoftene som er betente eller utslitt. Det kan være en skade. Det kan være andre ting som gjør at når du går, så halter du. Men vet du hva? Herren legger begge sine hender på dine skuldre. Og så blir gangen din stabil. Gangen din blir sterk. Og du skal få kjenne at både knær og det som er slappt av knær og bein, det blir kraftig styrket ved den Herre Jesu Kristi tale. Og i tillegg til det, så er det noen som plager med svimmelhet. Det kan være mange årsaker i det naturlige til at mennesker er svimmel. Men bare legg, du som ser på nå, og føler deg svimmel, eller at det av og til svartner for deg når du er i kraftige bevegelser. Bare vær fremodig nå, så legger du hånda på hodet. Og så tar du imot en legedom forløst ved kunnskapstale i Jesu navn. Amen. Vær så god, er det du, Miriam? Så? Ja. Ufødt baby som har to svuller på hjernen, ja. Ses på ultralyd.
Åh, kjære Jesus, nå skal vi be for det som er mest skjørest, mest hjelpesløs, forsvarsløs. Og Jesus Kristi navn, vi bare går imot det som angriper denne babyen her. Og vi befaler disse svullene om å gå vekk fra hjernen i Jesu navn. Og vi taler til denne vakre lille kroppen her som Gud har skapt nå, om å bli lekt ifra topp til tå i Jesu navn, og proklamere full legedom, og at det ikke skal finnes noe feil på kroppen til denne babyen her i Jesu navn. Skal være frisk og sunn og sterk når han blir født i Jesu navn. Vi takker deg, Gud, for full legedom, Herre, i Jesu navn. Og vi binder opp denne babyen her, hensikten og planen du har med livet oss, i Jesu navn. Ja. Amen. Be for andre ufødte babyer og far, om full legedom i Jesu navn. Hvis noe angriper dem, så bare taler vi legedom og liv inn i kroppen deres nå i Jesu navn. Og at de skal bli velskapt når de blir født i Jesu navn. De skal være velskapt. Og jeg ber om at de skal komme inn i absolutt alt det du har for dem, far. Og vi bare beskytter dem i Jesu blod. Vi setter englevakter rundt dem i Jesu navn. Og vi bare ber om beskyttelse for mora også. Ingen skal ha fødselsdepresjon. Det går vi imot. Ja. Fødselsdepresjon er noe djevels, for Gud vil at mødren skal være glad for babyen de får. De skal klare å ta godt vare på dem. Så vi går imot sånne angrep ifra djevelen. Fødselsdepresjon, gå i Jesu Kristi navn. Og alle andre kolikk og plager som babyen nå blir angripet med, det må gå i Jesu navn. Full legedom. Amen. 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 Tar du noen til på SMS, Mia? Ja. Kan dere be om gjennombrudd i leilighetskjøp? Be også for øynene mine og hjelp vedrørende mørkekjøring, ja. Ja, vi bare ber om gjennombrudd i leilighetskjøpet her, far. Og vi ber for øynene, far, om full legedom. Vi tar deg til øynene om å bli lekt i Jesu navn. Og takk for at du hjelper ved mørkekjøring. Og så her er det et ganske langt bønnebegjær ifra Askim da. Be om at jeg må få kraften tilbake i kroppen, og at magen også må bli bra. Har flere kroniske sykdommer, og to av dem revmatisme. Mye utmattelse også som følger revmatisk sykdom, ja. Ber om frelse for familien min, og at barna mine ser nødvendigheten, alvoret av at både de og barnebarna blir kjent med Jesus og tar imot frelsen. Disse tankene plager meg veldig. Ja, jeg er en partner, og Gud velsigne og styrke dere trofaste forbedere. Så Jesu navn, kjære far, vi bare løfter dette vektige bønnebjerget opp framfor din troende far i Jesu Kristi navn. Jeg bare ber Gud om at de skal forstå, Herre, at barna skal forstå nødvendigheten og alvor i Jesu navn. Vi går imot det som denne verdens Gud har forblindet dem med, sånn at de ser at de må ta imot Jesus. Ja. I navnet Jesus, så skal det skje. Og i Jesu Kristi navn så ber vi om frelse til hele familien. Og vi bare ber om legedom, Herre, til henne, dame og far. Ja. All revmatisme må gå i Jesu navn. Full legedom fra topp til tå i kraft av Jesu navnet. Be om helbredelse for min mann som har vondt i ryggen etter fall. Han har også prostatakreft med høye verdier. Ja, mye smerter, tåler ikke medisin. Og det var ifra Ålesund, partner. Mm. Så vi bare løfter denne mannen her opp framfor din trone. Vi tar da til ryggen om å være helbredet i Jesu Kristi navn. Prostatakreft, gå i Jesu navn. Smerter, gå i Jesu navn. Full legedom. Og vil dere be for en eldre dame som gjentatte ganger blir utsatt for alvorlige trusler. Ja. Ber om beskyttelse for henne, at det skal stoppe i Jesu navn. Vond fot, benet og venstre side rygg ble kjørt ned og fikk en kraftig smell, ja. Hovent og vondt. Ja. Full legedom fra topp til tå. Det var fra Sandefjord. Amen. Amen. Ja, Helge. Vær så god. Videre her, Østlandet. Ja. Dame, høyt blodtrykk. Trøndelag er dame som har ringt inn. Datteren har mye migrene og svimmelhet. Og et barnebarn med spiseforstyrrelser. Vestlandet er dame. Konflikt mellom døtren i et år. Og innringeren sykdom, angst i mange år. Sørlandet. Lite oksygen, pusteproblemer, dårlige lunger. Astma, polio som liten, og er deprimert og alene. Oh. Jeg har så lyst til å lese 2-3 bibelvers. Ja, vær så god. Kjente bibelvers. Takk, Jesus. Jesaja 53. Ja. Og jeg har lyst til å si til deg, for de bønneemnene nå leste opp,
for alle vi har lest opp, og fordi vi kanskje ikke greier å ha tid til å lese opp, så skal du som ser på nå i kveld, skal du lese dette her etter at vi har gått av lufta, så skal du sette inn ditt navn. Og da setter jeg inn mitt navn, og så leser jeg det som står her i Jesaja 53. Sannelig, det var Helges sykdommer han tok på seg, og det var Helges smerter han bar, men vi regnet han som rammet, slått av Gud og gjort elendig. Men han ble såret for Helges lovbrudd. Han ble knust for Helges synder. Straffen rammet han, altså Jesus, for at Helge skulle ha fred. Og ved hans sår så har Helge fått legedom. Mm. Herre, du ser konkret de bønnene jeg nå leste opp. Ja. Takk at vi kan få lov til å be Jesaja 53 over de bønnene. Amen. Takk at du svarer på bønn, helt konkret, i Jesu navn. Ja. Amen. Amen. Så flott. Ja. Skal du ta noen til på bønne-iPaden? Ja, kan jeg ta... Jeg satt jo og lag med tre bønnedamer fra Våkne opp til bordet før i forne. Ja. Og så da spurte jeg av dem om vi kan be for unger og ungdommer, for det har vært ganske mye vold i skolen, faktisk. Ja. Mm. Og faktisk mobbing helt ned i barnehagen nå. Så det er helt forferdelig. Ja. Så da ber vi for det her da, i Jesu navn. Ja. Amen, og da er det viktig at du som ser på, så er vi med alle sammen på denne, dette er et bønnebjør som gjelder hele landet. Ja, så i Jesu Kristi navn, far, vi løfter alle barn og ungdommer opp framfor din trone nå, Herre. Å, takk for du elsker dem så høyt, Gud. Og du har noen stor plan med livet deres, Herre. Og vi blir stoppet dine planer, Satan, som du har over livet deres. Ja. De bryter vi nå i kraft av Jesu navnet og Jesu dyrebare blod og Golgata-verket. Og vi bare proklamerer Guds plan og Guds vilje skal skje i livet deres. I Jesu Kristi navn. Og jeg ber, far, for dem som driver vold, Herre, uansett alder på dem, at du skal besøke dem, Jesus, og berøre dem, Herre Jesus, og forvandle deres liv, far, så de slutter med ta, Herre, men at de heller begynner å spre kjærlighet og spre det, Jesus. Og vi ber, au Gud, om dem som blir mobba, Herre, her fra barnehagen og oppover i klassetrinna, far. Vi ber om at du skal hjelpe dem, far, i Jesu navn, Herre. Vi ber om at du skal trøste dem etter alt som de har opplevd, far, og går igjennom, Herre. Og vi bare ber noe om at det skal opphøre, at det skal ta slutt i Jesu Kristi navn, og at du berører mobberne og far. Ja. I Jesu navn, besøke dem, Herre Jesus. Berør dem med din kjærlighet, Herre. Forvandle deres liv, Herre. La dem få vite at du elsker dem, og at du har en plan med livet deres, Herre. Jeg ber om at det skal, at skare av alle barn og ungdommer skal møte det, og begynne å tjene det, far, i Jesu navn. Mm. Og at alle familien og slektingene deres føler dette, Herre, at de må bli frelst, Herre, og rett reises opp for deg, Gud, i Jesu navn. Og vi ber om godt samhold, Gud, i klassen, Gud. Godt samhold, Gud, og vennskap, Herre. Jesus. Det ber vi om, far, i Jesu navn, Herre. Halleluja. Og at alle skal være likt, Herre, og at alle skal bli sett, far, i Jesu navn. Og vi ber om at du skal gi gode venner, Herre, hjertevenner, kontakt som er fra det, far, i Jesu navn. Mm. Amen. Amen. Vær så god, Helge. Fra Sandnes, livløs tarm, tinnitus, rygg og skjelettskader, søvnproblemer og en dame som trenger utfrielse. Lillehammer skal selge huset, visning på onsdag, be om salg av huset. Tror det står Todalen her, kroniske smerter i hele kroppen. En dame. Saudasjøen, den gjelder både mann og dame, datter med prolaps i ryggen, ja. Mann, be for vonde knær. Datter, Østland, ja, Østlandet står det her. Datter har dårlige nerver, innlagt på sykehus, be om helbredelse. Ja, be for hele familien. Amen. Hundvåg, navlebrokk, veldig vondt, kols og er svak. Helbredelse, har en fot som hovner opp med mer. Be om helbredelse fra topp til tå. Og så tar jeg en til her nå. Be for en familie. Be om frelse og helse, relasjon i familien, nød og Gud vet. Be om at de skal bli møtt av Gud for hele familien, for ånd og sjel og kropp. Takk, Herre, at du ser de bønneemnene her. Takk at du ser der hvor det trengs legedom, Herre. Takk at vi kan komme fram for deg som vi har gjort mange ganger i kveld. Men takk at vi kan komme til deg igjen og igjen. Og vi ber der hvor det trengs legedom, Herre. For vondt i kropp, Herre, vondt i tarmer, vondt i skjelett. Vi legger det fram for deg i Jesu navn.
Vi har også berørt mange familieutfordringer her i kveld. Takk at vi kan komme fram for deg og be om at du møter deg med din kjærlighet, og at de møter hverandre med din kjærlighet, Herre. Takk at legedom kan tilflytte hvert eneste tilfelle. Halleluja, jeg priser deg at du ser til hver enkelt familie og hvert enkelt menneske. Amen. Amen. Da må vi ha en sang til i kveld, og det er Tora Gisladottir som synger «Gi meg Jesus». Bare Jesus. Ja, da skal vi be for et krevende bønneby her i Bergen. Det er to tantebarn, og det gjelder både perversitet og kjønnsforvirring og den type ting. Men vi bare løfter opp dette til Herren som har all makt i himmel og på jord. Dette er vonde ting, brutale ting, men vi har en stor Gud. Så vi bare befaler denne perversiteten og denne forvirringen. Den må brytes over disse tantebarna i Jesu Kristi navn. Vi takker deg, Hellige Far, for du møter disse tantebarna i hjertets dyp, Herre. Takk for at du kom og skaper en forvandling til både ånd, sjel og legeme. Takk for gledens olje over de begge i Jesu navn. Amen. Vær så god, Helge. Fra Bergen her er en dame som har sendt inn bønneemne, brev for broren hennes som har vært kristen, men som ikke tror lenger. Ber også for innringeren sier at hun vet, Gud vet alt. Herre, jeg har bare lyst til å be deg for denne mannen her. La han komme i denne situasjonen som den bortkomne sønnen var kommet i. Han kom til seg selv, fant ut at han hadde det bedre hjemme, så han snudde og gikk hjem til sin far. Når han kom til sin far, så sto han med åpne armer og tok imot. Jeg ber om at denne mannen skal komme i den situasjonen, at han roper til deg. Du vet alt, Herre, og jeg takker deg at du velsigner denne familien her med bønnesvar. Sliter med urinveisproblemer og forgiftning i ei nyre. Takk at du ser denne situasjonen. Vi legger den i dine hender, Herre. Vi kan omslutte med våre bønner i Jesu navn om at du skal gripe inn. Fra Bodø, dame, vonde knær, plaget lenge, hjerteproblemer, har mange plager. Herre, jeg bare takker deg at plagene tok du med deg opp på korset. Jeg priser deg for det. Og nå ber vi for denne dame her at det å søke deg, Herre, og be til deg i Jesu navn, det gir bønnesvar. Stavanger har vært på røntgen og er redd for leddgikt og venter på svar. Herre, takk at også denne dame her kan få lov til å kaste sine bekymringer på deg. Og vi ber om at hun får lov til å oppleve din omsorg. La redsel for leddgikt bli borte, og at svarene på prøvene, Herre, de skal være bra. Jeg takker deg for det. Trøndelag, dame, voksen sønn om schizofreni, barnebarn på 5 år som har autisme, store problemer. Be om helbredelse. Halleluja, takk Jesus at du har satt en åpnet dør foran oss, så vi kan gå inn til deg, så kan vi be om bønnesvar. Og jeg takker deg at du er mektig til å gripe inn. Du har hørt hvert rop, du har hørt hvert nød, og du har sett et hvert eneste behov, og du svarer på bønn i Jesu navn. Amen. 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 Vær så god, Miriam. Be at mage og fordøyelse blir bra. Har hatt mavesår tidligere. Full legedom i Jesu navn. Takk at dere har bedt for meg tidligere. Jeg er blitt helbredet. Be at jeg blir helbredet i høyre bein og hofte. Be om at min bror kommer tilbake til Jesus. Gud vil signe dere. Ber for dere i Visjon Norge. Ja. Tusen takk for det. Ja, takk for at to har vært helbredet før, far. Og nå bare ber vi om full legedom til høyre bein og hofte. Vær lekt i Jesu Kristi navn. Hellige Ånd, ber om at du skal dra broren hennes tilbake til det i Jesu navn, og så han blir født på ny igjen i navnet Jesus. Og vi ber for alle frafallene, Gud, at du bare drar dem tilbake. Dra dem tilbake i Jesu navn. Kalle sterkt på dem som tar imot det igjen i Jesu navn og kommer hjem, som var sagt i sted her. Også fra Østfold. Kjære dere, be for meg, har kreft, store smerter, byttet medisin som ikke virker enda, måtte ta morfin og fikk angst i tillegg til smertene, vet ikke hvordan jeg skal klare det, er alene hjelp. Kjære far, takk av deg Jesus, for du er legenes lege, Herre, og kreften der må gå i kraft av Jesu navnet. Oslo, har fått så vondt og stivhet i alle kneledd og ryggledd verst. Ryggledd verst, ja. Trenger gode venner, og kan dere be om at Gud sender den rette partner til meg, da vil jeg bli glad. Halleluja, så det ber vi om, far, at du sender den rette partner til denne personen her i Jesu navn, som kan gifte seg
og så ber vi om gode venner, ja Gud, i Jesu navn, og full legedom. Og så ber at å få mange gode leveår i friskhet, kjærlighet og trygghet. Ja, det ber vi om i Jesu Kristi navn. Ber for min sønn som har mye vondt i mage og nakke. Han er ikke frelst. Så vi bare ber om at han skal bli frelst. Vi river han ut av djevelen sin klør og befaler all forblindelse å gå, som ser at han må ta imot Jesus. Takk for du overbeviser han om synddom og rettferdighet. Og full legedom til mage og nakke i Jesu navn. Kan dere be for min psykolog? Psykologs helse, ja. Og at jeg får riktig og viktig god hjelp, ja, om fred i familien. Ja, bønnesvar i Jesu Kristi navn. Og så er det ber om en lys fremtid for to barnebarn med problemer på grunn av Aspergers syndrom. De makter tidvis ikke livene sine. Og la de få gode venner, ja. Så vi bare ber om at du griper inn der, Jesus, og at det går dem godt her, og at de kommer inn i alt det du har for dem å fullføre løpet her på jorda, og enda komme himmel til det med, sammen med alle sine. Amen. Amen, og så skal jeg bare ta kort tre bønnebier her. En som skal ha 25 strålebehandlinger, og trenger forbønn for det, og andre diagnoser som han trenger å bli bedt for. Og så er det fra Lund i Sverige, prostatakreft. Legen vil ikke operere. Der er også lymfebrokk og andre plager. Og så i Bergen, en venninne som har fått kreft i fjerde stadie. Og hun er heller ikke frelst. Herre, vi bare legger hendene på disse bønnebjerne. På de syke skal de legge sine hender. Kjære Jesus. Og de skal bli friske. Takk også for frelse i Jesu navn. Vær så god. Trøndelag, mannen har store sår på bena som ikke gror, har diabetes, men tror på forbønn. Østlandet, barnebarn, ADHD, adferdsvansker, be om full helbredelse. Vestlandet, mange sykdommer og skader. Her står det faktisk så alvorlig at jeg er på en hemmelig drapsliste. Be om beskyttelse og helbredelse. Grimstad lider av svimmelhet. For 2 måneder siden så brakk jeg høyre albue og har mye plager med det. Også står det mer sykdom nedover her, men føler at alt står stille. Ber om helbredelse. Haugesund, kols og diabetes. Be om bedre pust. Økonomien er dårlig, jeg sliter. Og jeg sliter med å klare seg, ja. Det gjelder regninger. Drammen, eldre dame, har tvangstanker. Har hatt korona og får ikke puste. 87 år. Herre, når du gikk her nede, så du folket, og du ynkes inderlig over dem. Og takk at du gjør det samme over de tilfellene jeg nå har lest opp her. Ja. Du ser sykdom, Herre, du ser korona. Du ser de som lider av svimmelhet, hun som har brekk i albuen og har mye plager med det, og andre sykdommer. Du ser denne mannen som er på hemmelig drapsliste og har forskjellige sykdommer. Jesus, du ser dette barnebarnet med ADHD-adferdsvansker. Og du ser denne mannen som er sår på bena som ikke gror. Takk at du er mektig til å gripe inn. Og det vi kan gjøre er å bringe dem fram for deg. Ja. Herre, vi leser i Bibelen om denne mannen som ikke kom seg ned til Betesda-dammen for at han var lam. Men takk at vannet i dag er opprørt til enhver tid. Amen. Og vi kan komme fram for deg uansett når vi vil, Herre. Ja. Så kan vi komme fram for deg, og det er legedom i dine sår. Amen. Amen. Ja. Da ber vi for en mann på 60 år her med store mageproblemer. Vi ber om helbredelse og frelse i Jesu navn. Også er det mann fra Vestlandet, full helbredelse av tykktarm, mage, galle og prostata. Ja, full legedom til han i Jesu navn. Vil dere be om den beste løsningen for familiehusøkonomi? Ja, det ber vi om Gud i Jesu Kristi navn. Takk for bønnesvar. Be om helbredelse for en god venn som har kreft med spredning. Ble innlagt igjen i dag. Han er frelst. Hilsen partner i Ålesund. Ja, i Jesu navn, vi befaler den kreften til å gå vekk fra han her. I Jesu navn. Ja, proklamere full legedom. Be for min sønn at han må bli frelst. Ja. Be for hans psykiske tilstand. Amen. Ja, han må bli frelst, og han skal bli frelst. For det ber vi om Gud i Jesu navn. Amen. Amen. Jeg må ta med et bønnebjerg fra Finnmark. For hele familien må bli frelst, og det gjentar de også i slutten på dette bønnebegjæret. Hele slekta i Finnmark må bli frelst. Dette er en dame som tok imot Jesus når hun var 16 år,
og er nå 84. Mm. Og så er det også Forberg, familien trenger å bli frelst, og det er flere som trenger å bli frelst her. Og så er det et oldebarn på bare 6 måneder som er vannsyster på den ene nyren. Dere, vi har masse bønnebjerg som vi kunne ha lest opp, men tid å strekke ikke til, det er faktisk bare 2-3 minutter igjen. Men vi får Helge Granli nå, som har vært med oss i kveld. Nå får vi han til lederen sin bønn for alle disse som har kommet inn på slutten her, pluss de som ikke makter å lese opp, for tiden er for kort. Men Gud, han er ikke for kort. Han rekker ut sine hender til tegn og undergjerninger. Vær så god, Helge. Og så legger vi hendene på på bønnebjerget som vi sitter med, og du ser syk, du kan godt legge hånda di på det syke sted, eller på TV-apparatet, alt dette som et kontaktpunkt for tro, og så tar du imot når Helge ber ei bønn etter Guds hjerte. Ja. Vær så god. Det står et vers sånn cirka i Bibelen, at kanskje du sitter der i kveld, og så tenker du, Jesus ser ikke meg. Ja. Men du skal vite at han ser deg, og han ser din sak, og han ser de bønnemnene som vi har nå forskjellige steder her, hvert enkelt tilfelle. Jeg takker deg, Herre, at vi kan få lov til å komme frem for deg i Jesu navn, og du ser alle bønnemnene som har blitt sendt inn her, som vi ikke har fått lest opp, Herre. Men takk at du ser dem hvert enkelt en. Og du, nå legger vi dem frem for deg, far, i Jesu navn. Og vi takker deg for legedom. Vi takker deg for frelse. Vi takker deg for nyelse. Jeg takker deg for fred i hjertene. Du ser de som lider av angst og uro i den tiden vi lever i. Takk at vi kan komme frem for deg. Og så kan du komme til med din fred, Herre. Og fylle oss med din fred. Så vi kan få lov til å hvile i den stressa og urolige tiden vi lever i. Ja. Det står i salmen. Men det sier han, om mine urolige tanker blir mange, så husvalder din trøst, min sjel. Takk at vi kan søke deg og få lov til å oppleve din fred og din legedom. Amen. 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 Ja, men det var veldig, veldig fint. Så tusen takk, Helge Granli, for du ville være med oss denne kvelden. Bare hyggelig. Det setter vi veldig pris på, og jeg var så glad når jeg hadde fått det bekreftet. Så tusen hjertelig takk til deg. Og takk til Miriam, som alltid stiller velvillig opp. Og så vil jeg takke deg som har sendt inn bønnebjerg, og du som ser på TV-sendingene. Jeg takker for den tilliten som du viser oss i Visjon Norge med å sende inn dine behov. Og tenk hvor godt det er at vi kan stå sammen når det gjelder det som er vondt. Kan jeg få lov til å si helt til slutt? Ja. Dere vet ikke hva jeg skal si. Men jeg må si, Svein og Miriam, Gud velsigne dere. Jeg ser ikke på Visjon Norge hver dag, men jeg ser ganske ofte på Visjon Norge. Men jeg ser alltid dere når programmet er. Så Gud styrke dere, velsigne dere og gi dere kraft til å fortsette. Takk skal du ha, takk skal du ha. Dere, det var det vi rakk i kveld. Følg med på Månedsmagasinet. Marianne Sandnes er i stolen her rett etterpå. Guds rike velsignelse over deg og hele ditt hus. Tusen takk for oss. Amen.